Det har vært vår serieåpning på Fossøgarden campus i kretsligaen mellom Fjøra og Tornado Måløy. Og det enda med 3-1 seier til Fjøra. Og trener Knut Almås, hva synes du om kampen? I dag var det viktigste å komme i gang med serien og få 3 poeng. Vi svinger voldsomt i forhold til kvaliteten og det vi tar for, eller gjør på banen i dag. Det er, i perioder så er det ikke godt nok, men det viser seg at det var en del tunge bein. Og så er det veldig mye mentale prosesser i fotball, og det koster nok både fysisk og mentalt den kampen vi hadde på onsdag. Men de hadde jo rikelig med sjanser, både i første omgang og i første del av andre omgang til å score det første målet. Da hadde vi jo. Det er sånn når i andre omgang når vi først får den avgjørende scoringen, og så er det jo bare spørsmål hva mye det kunne, eller kan bli da. Og så er det litt å holde trykket oppe hele veien, og det er sikkert en del av disse kampene som vi har for i serien, så vil det være sånn at vi møter lag som ligger ned på. Det er en tålmodighetsprøve der vi må få fart på ball og vende spill. Var det noen spillere som stod frem i dag, eller var det hele laget som vann? Det er klart at en del av de spillere, som spesielt han Espen, og som kommer inn, som er helt avgjørende for oss, og Morten har et godt innhopp. Ellers så er det sånn i Fjøra, vi vinner og taper i lag, og dette her er en lagseier, det er det. Og sånn er det at det er ikke noen spillere som er viktigere enn andre i Fjøra. Vi er et lag som står samlet uansett resultat. Nå har jo de tidligere sesonger hatt samarbeid med Sogndal, blant annet rundt Sogndal 3 og Fjøra 2 i 5. divisjon. Hvordan er samarbeidet i år? Da samarbeidet kommer vi til å fortsette med i år også. Vi har jo en dialog med mange personer i Sogndal-systemet, og der vi snakkes sammen og dreier å utveksle erfaringer og synspunkt. Men hvor viktig er det samarbeidet med tanke på spilletid for alle i troppen? Det er veldig viktig da, for de unge spillere spesielt, men også for de som eventuelt som blir skadet og kommer att fra skade, så er det en ypperlig arena å vise seg fram og komme seg i form igjen. Og for de unge så er det gull verdt, og vi stiller krav i forhold til de spillere som spiller på det laget, at de skal vise seg fram og bidra. Nå blir det bortekamp mot Stryn neste helg. Og hvordan ser du på den oppgaven? Nei, nå får vi ta oss att litt, og vi får i veka da vi får trent godt. Og jeg er sikker på at det blir en helt annen type kamp. Og vi møter et tornadolag som legger seg ned på og prøver å hale ut tid og ligge nye. Og bruke tid på dødballer og innkast, og prøve å dra ned tempoet. Så jeg får håpe at det blir et Strynlag som prøver. Men da gratulerer jeg med 3 poeng i dag, og ønsker lykke til i Stryn. Takk for det.